sak, fruge. Dere kunne ikke være så vennlige å fortelle meg veien til Vika varehus? Unnskyld, nå blir jeg litt... Altså, hva var det egentlig de sa nå? Altså, jeg sa ordsak. Altså, kunne fruga være så vennlig å fortelle meg veien til Vika varehus? Et øyeblikk. Nå skal vi se. Kanskje de har lyst til å prøve denne, unge mann? Det tror jeg ville være lurt, ja. Fyller? Jo, altså, Flansfrue, du kunne ikke være så østverdig å forklare meg veien til Viken varehus? Ja, men det kan jeg da gjøre. Da går de bare ned der, og så tar de til høyre, og så passerer de. Lei av å ikke bli forstått. Akkurat. Lyst til å bli kvitt en plagsom dialekt? Killer. Fra Riksmålsforbundet. Til salgs over hele landet.